Det er deilig. Ja, nydelig. Det er som om man lander i syden, da. Når man kommer ut der. Jeg vet ikke om man ligger med øde. Herlig. Skal du se deg igjen? Ja, jeg ligger med det. Hallo? Gutter, da. Hei. Hva? Hei, Mikko. Fysio. Hyggelig. Hyggelig. Hallo? Hallo. Sebastian? Martin. Fysio. Martin. Ellers så er det vel bare Real Madrid som er grundigere legesjekker enn oss. Vi er der, så det blir bra. Good. Good, Seb. Herlig. Da tar du Birkse på min. Hva gjør du med hvor legesjekker? Jeg går i Europa. Bastua. Hva er det her? Har du vært... Jeg har aldri vært... Jeg har vært i bortegarderoben. Ja, der har du vært. Feiret litt der også. Faen, eller. Her er gymmen. Ja, den er rå, da. Ja, den er... bygd over tid. Det er... noe annet enn det jeg er vant til, hva? Så har vi vaskerommet opp her. Det er... Kommer inn i det aller helligste her, da. Hva er det rommet? Det er på lettere som her. Så har vi... Frisørsalong? Plurbad og litt sånt nå. Ja. Så har alt dere trenger. Blir det brukt mye, eller? Mye mer, tror du? Ja. Gjør det. Gjør det. Gjør det. Så kullbad er det som det blir jo brukt på daglig. Ja. På daglig basis her. Rommet går det her. Husker du om? Her har vi et kontor der inne. Den bruker hvis det er noe spesielt vi skal gå gjennom. Ja. Og gruppen. Ja da! Ligger du bra i saken nå, eller? Jeg fikk beholde bokseren løs da. Takk for det. Ja, Egil. Det er bra. Med Kristiansen, altså, kule, sånn drastisk. Ja. Hei. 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 Sebastian. Hei, nice to meet you, miss. Hei, men. Hei, hva er det? Sebastian, dette er deg. Lige så. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Det er tidlig ute. Eller? Ja. Inn og gjøre litt yoga først. Ja. Daglig rutine. Det er ikke dumt, da. Ansvar for å vise han Kristiansen. Ja, hvis det var kamera her, så... Da låner jeg det, ja. Pissetesten. Ja, til pissing i dag, og... Ikke du bortsett? Jo. Vi har pissetester et par-tre ganger i uka. Så må du... Ja, sånn hvor mye du har drukket. Ja, så må du under 450, hvis ikke så får du bot. Den er ganske dyr også, for så vidt. Så jeg råder deg til å høre på. Ja, det skal jeg gjøre. Ta to stykker først, for du liksom blir litt kjent med maskinen. Akabana! Bra, pause. 1, 2, 3, stopp! Kjør! 1, 2, 3, stopp! Nei, så er det. Her da. Sebastian. Vegard, hyggelig. Hyggelig. Klar? Jeg er klar, ja. Gleder meg som faen. Ja, det er så bra ut fra fysioene, så... Deilig, da. Ja, drikkult. Klær det her, da. Riktig drakt, ass. Endelig, blå. Endelig, endelig. Blå, det skal være. Nei, så nå er det bare å få gjort siste greiene, så... Så er vi i bokse. Det er sykt tempig, altså. Ja, det er altså. Det er altså dritkult. Herlig. Herregud, faen. Det er stort, ja. Det er ikke tvil, ass.